Da Stortingets møte lovlig satt. Representanten Solfrid Lerbrekk vil fremsette et representantforslag. Solfrid Lerbrekk. Takk for det, president. I forbindelse med markering av likelønnsdagen i morgen, så vil jeg på vegne av representantene Torgeir Knag Fylkesnes, Nicholas Wilkinson, Freddy André Øvstegård og meg selv fremmer et representantforslag om å styrke retten til heltid. Representanten Bjørnar Moxnes vil fremsette et representantforslag. Bjørnar Moxnes. Moxnes, vær så god. President, vi fremmer et forslag om demokratisk forankring av Norges arbeid i Sikkerhetsrådet i FN. Takk. Representanten Silje Hjemdal vil fremsette et representantforslag. Silje Hjemdal. Hjemdal, vær så god. President, jeg har den ære å legge frem et representantforslag på vegne av representantene Tor André Johnsen, Erlend Wiborg, Solveig Horne, Himanshu Gulati og meg selv om samværssabotasje. Takk. Representanten Stein Erik Lauvås vil fremsette et representantforslag. Stein Erik Lauvås. Lauvås, vær så god. Takk, president. Jeg vil på vegne av stortingsrepresentantene Sverre Myrli, Kirsti Leitre og meg selv fremsette et forslag om at Statens Vegvesens trafikkstasjon på Mysen i Indre Østfold opprettholdes med nåværende funksjoner. Takk, representanten Freddy André Øvstegård fremsette et representantforslag. Freddy André Øvstegård. Øvstegård, vær så god. Ja, takk for det, president. Også i forbindelse med likelønnsdagen i morgen så har jeg gleden av å fremme et representantforslag på vegne av stortingsrepresentantene Kari Elisabeth Kaski, Nicholas Wilkinson, Solfrid Lerbrekk, Torgeir Knag Fylkesnes, Lars Haltbrekken, Mona Fagerås og meg selv om et nytt krafttak for likelønn. Takk, og forslagene vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling forelegger de saker som er oppført på dagsorden nummer 12. Og sakene 1 til og med 8 vil bli behandlet under 1. Sakene gjelder andregangsbehandling av lover og gjelder lovetakene 5 til og med 12. Når det gjelder sak 2 foreligger det et brev fra justis- og beredskapsministeren til Stortinget datert 22. oktober, og brevet er tilgjengelig i salen og vil bli sendt Justiskomiteen. Statsråd Monica Mæland har bedt om ordet til sak 2. Statsråd Mæland, vær så god. President, Stortinget har etter første gangs behandling truffet vedtak om en endring i midlertidig lov om tilpasninger til, i prosessregelverket som følge av utbruddet av covid-19 med videre. Vedtaket går ut på at loven forlenges til 1. juni 2021. Det ble dessverre ikke inntatt en egen ikrafttredelsesbestemmelse i proposisjonen. Det er uheldig, og jeg setter derfor stor pris på at Stortinget viser imøtekommenhet og finner en løsning. Jeg ser at det kan gjøre at det stilles spørsmål ved fra hvilket tidspunkt den foreslåtte lovendringen får virkning. Og jeg er glad for at Stortinget gir meg anledning til å ta dette opp så raskt, slik at vi unngår denne usikkerheten. At de midlertidige reglene kan videreføres uten opphold er svært viktig for domstolen, og derfor er det veldig bra at Stortinget, slik jeg oppfatter det, viser vilje til å finne en løsning på dette. Og for å få dette til er det behov for å ta inn en ikrafttredelsesbestemmelse som en del av lovvedtaket som nå er til behandling. Jeg tillater meg derfor å be Stortinget om å vurdere en ikrafttredelsesbestemmelse som kan sikre nettopp at vedtaket om forlengelse av loven får sin tiltenkte virkning. Jeg er opplyst
om at Stortinget skal samles for siste gangs behandling av denne saken 3. november. Ettersom gjeldende lov da vil oppheves 31. oktober 2020, det også behov for en egnet overgangsbestemmelse som kan ivareta at reglene gjelder uten opphold. Jeg tillater meg derfor også å be om at Stortinget vurderer en overgangsbestemmelse som kan sikre at loven forlenges med virkning fra 31. oktober. Jeg kan ikke se at det særlige betenkeligheter ved å gi en slik overgangsbestemmelse med virkning noen dager før vedtakelsen i Stortinget. Loven gjelder praktiske tilpasninger i måten sakene avvikles på og kan ikke sies å være inngripende eller være egnet til å påvirke sakens utfall. Det vil etter min vurdering ikke være snakk om noen form for tilbakevirkning som er utfordrende etter grunnloven. Men jeg nevner likevel at slike spørsmål som ellers må vurderes i den enkelte sak. For å sikre at det ikke skapes usikkerhet om virkning av lovvedtaket som følge av at Stortingets behandling avsluttes etter at gjeldende lov oppheves den 31. oktober, det også grunn til å vurdere en justering i overskriften i vedtaket og av de konkrete formuleringene. President, jeg glad for at et samlet Storting er enig i at loven skal fortsette å gjelde, slik at vi kan sikre domstolenes virksomhet i den krevende situasjonen vi befinner oss i. Ja, takk. Neste taler er Per-Willy Amundsen, Fremskrittspartiet. Amundsen, vær så god. Ærede president, jeg tar ordet til sak nummer to og viser til statsrådens innlegg i saken og vil med dette fremme forslag om lovanmerkning i saken. Ja, takk. Da går vi til votering. Sak 1 gjelder andregangsbehandling av lovvedtak 5. Det foreligger ingen forslag til anmerkning, og Stortingets lovvedtak er dermed bifalt ved andregangsbehandling og blir å sende kongen i overensstemmelse med grunnloven. Sak nummer 2, det er lovvedtak 6-2020-2021, jf. Innstilling 30-L-2020-2021 og proposisjon 7-L-2020-2021. Stortingets vedtak til lov om endringer i midlertidig lov om tilpasninger i progressregelverket som følge av utbruddet av covid-19 med videre forlengelse. Til denne saken er det satt frem i alt ett forslag. Det er forslag nummer 1 fra Per-Willy Amundsen på vegne av justiskomiteen. Forslag nummer 1 på vegne av justiskomiteen er opptatt. De som stemmer imot bes reise seg. Ingen har reist seg, og lovvedtaket er med den vedtatte anmerkning vil bli satt opp til tredje gangs behandling i et senere møte i Stortinget. Enstemmig vedtatt. Sakene 3 til og med 8 er andregangsbehandling av lovvedtak og omfatter lovvedtakene 8 til og med 12. Det foreligger ingen forslag til anmerkning, og Stortingets lovvedtak er dermed bifalt ved andregangsbehandling og blir å sende kongen i overensstemmelse med grunnloven. Sak 9 er referat. Det foreligger ikke referat. Dermed er dagens kart ferdigbehandlet. Forlanger noen ordet før møtet heves? Så er ikke sett, og møtet er hevet.